Justisminister Tor Mikkel Wara gjestet Politiets Fellesforbunds landsmøte 2018 i Stavanger under foredraget «Megatrender i kriminalitetsbildet». Det var svært mange engasjerte delegater som stilte ham flere aktuelle spørsmål. Og vår reporter på stedet fulgte opp med noen spørsmål i etterkant. Det var ikke overraskende at mye av det de ansatte her inne ber om er mer ressurser, men du hadde jo noen punkter til det fra talerstolen. Kan du fortelle litt kort hva du sa? Det er veldig viktig for meg å si at vi har sett på hvordan verden endrer seg. Det betyr at kriminaliteten endrer seg, og da må også politiet endre seg. Og så, når politiet endrer seg, så ser vi at det er en del ny type kriminalitet, spesielt knyttet til seksuallovbrudd og overgrep på nett, som legger, og menneskehandel, som legger beslag på ekstremt store ressurser for politidistriktene, og som gjør at vi må på mange måter også tørre å tenke litt nytt på det. For vi har gitt mer ressurser til politiet. Det er blitt 1500 flere politifolk. Og det er klart at det er mange som lurer på hva gjør de her, siden ikke det blir bedre. Men det er fordi at vi har oppdaget en ny type kriminalitet som tar mye ressurser. Men er det ikke bekymringsfullt når man får tilbakemelding om at det er rett og slett ikke nok ressurser i politidistriktene til å gjøre den jobben man er satt til å gjøre? Jo da, det synes jeg er bekymringsfullt. Så det er viktig å høre på det, og jeg har jo reist rundt og besøkt politidistriktene. Jeg har besøkt 10 av 12 nå. Og snakket med politimesteren, snakket også med de fagforeninger på forskjellige steder. Så jeg tror jeg danner meg et ganske godt bilde av det. Men det er også sånn at det er jo samfunnets knappe ressurser som er viktig å fordele på en eller annen effektiv måte. Og man er hele tiden stiller spørsmål om vi får nok ut av dem. Om det er noe annet vi kan gjøre enn å bare ansette flere politifolk. Så er det sånn at selv om det blir flere mennesker i Norge, så har vi et måltall på politiet som er knyttet opp på 2 politifolk per 1000. Så selv om det da blir flere mennesker i Norge, så skal det bli flere politifolk. Så er jo vi i PF spesielt opptatt av dette med å få politistudentene i jobb. Ja. Og det har jo dere i FRP vært også. Jeg så jo i 2013 i budsjettforhandlingene, eller regjeringsforhandlingene med Høyre, så var punkt 3 på deres 10-punktliste jobbgaranti til alle politistudenter som fullfører eksamen. Ja. Nå sa du på talerstolen at det har dere ikke sagt, men er ikke dette et løftebrudd? Nei, altså vi har ikke sagt det i år. Den gangen sa man det, og dette er jo et budsjettsak, for du kan ikke garantere alle jobb inn i fremtiden, men du kan garantere det dersom du legger frem et budsjett som gjør det. Nå er det sånn at grunnen til at man nå ikke har full dekning på alle politistudentene er fordi du holder på å nå målet om 2 per 1000, som er det målet Stortinget satt. Og det er bare derfor man har nådd et mål, og vi må nå se på hvilken type utdannelse vi trenger fremover. Så tror jeg nok at det vil være behov for politifolk mange steder og fremover, helt utvilsomt. Så hvis man er på vei til å nå målet, er det sånn at de som ikke har fått jobb, 15% som ikke har fått jobb fra 2017, og 60% nå egentlig burde begynne å se seg om etter noe annet å gjøre? Nei, det blir fortsatt mer folk som skal ansettes i politiet. Det er lagt opp til at det skal ansettes 180 nye politifolk i 2019. Og det kommer helt sikkert til å bli flere politifolk etter hvert. Sånn at fortsatt så skal det ansettes flere politifolk. Det tror jeg man kan si, så det er ingen grunn til å gjøre noe annet.